vi gjør klart, teker en minutt å stille inn og senda, så vi bia i medan og Herren leia. Ja, hjertelig velkommen til netvarspingene ur Ebenezer og i morgen. Símun Absalonsen for å tale. Vi er hjertelig velkommen. Da da kan si eisene at i kveld vil vi møte klokken 6, og vi bjør ødlån, bei tikkun som her sitter i salen, og eisene tikkun som hitja. Jeg vil være hjertelig velkommen til et møte som vi hilder etter teimon tilmælen som vi da finner fra landsens myndelag. Det er Høgne Johannesen som kommer å tale, og her var vittnesbord eisende visser, og Erla Beck Jensen kommer å ha solosang. Melan og Kristianna kommer å spille. Vi takker dere i morgen, Helena og Ole, for at de har spalt i morgen. Og vi ber om at møtet skal etnast, og at vi mekner at kunngjør evangeliet. Det er nesten minne av at tar vi færre hiene, så færer vi etter tilmælen. Vi færer Beinleiðis ut, og ikke får tatt. Vi har frastøvet til så nøyut, og bøyer vi prate inntil vi kommer ut om, her til tryggere, og at vi spritter oss, eisen tar vi færa, og at vi halter annars alle de regler som Tog at sundagsskolen, han begynner klokken 12, og ta koma bøttene vi foreldrene innatter i salen, og ta røyner vi at heva omstøvner tryggar og gåar av samme hatt for teg. Så vi sommer vi at stekka hese 17. Takk for det. Gjør så vel. Arne Símun kommer å tale klokkere, så får vi at synja nummer 311. Jesus takket her fire. Frälsare
fram, Símun. Sist jeg stod her, det var 20 folk av møte. Ongan du talar til så tømt Ebenezer fyrir som tar ferien. Etter tøymon korona tilmæren som var. Men jeg fikk vite at det var nekva nednån som hukt og lust av å vana. Jeg har hoksa øyne nekva om hese her, disse tøyene som vi lever i nå, om det kristna samfunnet, eller om det kristna fellesskap, om det som også så kallar for samfunnet tar og heilav. Det er godt vi elektroniske milon og alt det her, som anpå, men en tanke som kom fram til noen dag, det var nok det stendig i apostlesøvne, at det er helt utrolig fast vi samfunnet, vi lærer apostlene og samfunnet og brevbrødene, og vi bønner. Det var nok det helt fast vi. Og så kunne spyrre dere selv og bedre til at elektronisere hans tingene, det betyr ikke vi brevbrødning og fast samfunnet og skriften legger den da om at komme sammen, ikke halt opp her til å komme sammen, som sier ikke som stendig. Det ligger nækka, det ligger nækka i fellesskapen, det ligger nækka i samfunnet, det ligger en styrke, det ligger en kraft ut. Men vi har ikke samfunnet automatisk bare til at vi fysisk kommer sammen. Det krever også nækka møyre av oss. Det er samfunnet vi kan anna byrja til at vi tar øysene, hva vi kjøtter vi, og hva skapar, og hva herre vi lei. Det er sambanden her vi hoksa, og i morgen, legger ut vi, jeg leser om en av dem frialige månen i Gamla testamentet, at der feiren Isak, han fyller ikke så rære nekv i Gamla testamentet. Kanskje at han gjør så rære løyde om seg. Han er ikke som papi hans her, som fyller månande mør. Vi skal tale om sonen til Isak Jakob, han fyller øysen nekv. Isak og jeg er sånn her Símun patriarken om Abraham, Isak og Jakob, så er han inne i mine som han var støttelig og rolig. Anker har sagt om han er kanskje ikke doven, men det er ikke sånn negativt uttrykk jeg bruker om en atterfeir. Vi skulle også syre minne oss til at han hever et plass i Hebreabran 11 mittelen troarhetjen her. Men vi kan lære han jeg av det i Hebreabran, nei, og i 1. Mosebok, kapittel 26, og 15 stender. Her stender om Isak. Allar brunnarna og i tænare feir hans er at grive, medan Abraham feir hans er levde, tar tippte filistaren og fylte der ved mold. Abimelech sier vi Isak, fær hian fra okkur, du tog våren okkur og sterskur. Så fær Isak hian, og han røste kjøltisen i Gerardale, og han var byggvandig her. Og Isak let grave oppa til urbrunnen i grunne våre, medan Abraham feir hans er levde. Men så filistar hadde tippt etter at Abraham var deir, og han gav dem somenøvn, så feir hans herre hei givet dem. Så leser vi det som vi er om i mest her, til øvensjuka med filistarna, tar øvend av Isak, tar strujas vi han, tar tjekkas vi han, tar kom til bedre omgang til ordentlige konflikter mittelen der. Men Isak, han er friar med hauren, han minner meg om dette som stender i fjallatalen, at vil ein sagt så at det tar kyrstel til en suttjevon kappan. Vi og nøyer ein til å genga ein mil, så fær tver vi honom. Eller det som Paulus sier i Rambraun, fortjent til en svenker så djevona eta, han tyster djevona drekka, og let de ikke vinne av en ytla, men vinne et ytla vi gåen. Akkurat hatt halvtid eikjent for livet til Isak. Han var ikke konfliktmenneska, han var friar menneska. Og god sikne han, og god av vi honom. Og hese mennene som hadde klandret vi han, og nesten rik han fra seg, da kom han sett ned til hans her og sette vi han. Kunne vi ikke gjøre en sånn mala, vet du? Så sier Isak, altså nå kom han dit her, til det var rik med bostru, og til det heta meg. Så sier der vi han, vi sutja til at god er vitt her. Vi sutja til, Herren er vitt her. Så leser det at her vi i skiftning i leie opp etter vi Herren, så kunne mennesken gjøre og mene og halta og gjøre hva de vilja. Sånn. Men da hever du en verja, en advokat, eller hva man skal si. Og andalige autoriteter er ikke noe man teger seg
andalir myndlager næga som vi giver. Da skjedde bara, vi suttja det. Vi suttja det at god er vittar. Da skjedde akkurat det samme vi feir hans her Abraham. Sjalt om han var østneværeren, han var absolutt ikke nægar bardiga med over. Han var friar med over. Men vi innast han skulle kjeipa dette her, makpele hettelig tai. I tittan tar skjedde vi Abraham. Tu erst en høvding god. Tu erst en høvding gods i middelen okkar. Hva visste du tar det herfra? Abraham var ikke, først jo Abraham og Isak var menn som røpte opp, eller vi stod under armbevegelsen. Men det levde samfunnet ved god, og det utstrålet en myndelægen som ikke lærte seg for nokta. Så jeg vet ikke om hvordan disse mennene levde. Vi leser ikke om at det har hørt noen høylige skrifter som de kunne løyta til morgen og kveld og meditere iver og hva var det. Vi leser heller ikke om at det har hørt noen helgedommer de kunne komme inn og tilbe god sammen ved øren. Det har hørt ikke at det som vi betrakter være som et must for troarliv til åkken her og det. Men jeg er sikker ut i at det har hørt en andre ting som vi mangler i det. Og i ødelen avrekven og ødelen forstyrrelsen og ødelen som bultrar og lamenterar rundt nåbakken til daglig. Da levde i kjølten, øyemørsene, og jeg minnes godt en affær. Jeg var ut i Israel til jeg hadde vært en 13 år siden. Og Svennik har arrangeret, vi skulle sove en natt ut i øyemørsene til beduinen. Det må jeg si at det var et størst opplevelse. Jeg sov i en beduintelt, men det kveldte, og jeg sier i øyemørsene, så fører jeg ut i telten, og jeg begynner å genge sin borste fra kjalten, og jeg gikk 100 meter i gøyen, knapt ja. Så vendte jeg borste fra ljøsen og ut, og hukte opp etter. Bare at her, det stjøtneklara, og kvirran, og øyemørsene, og alt det her. Det gjør det så kraftigt inntrykk. Jeg tenkte meg, det må være nemmere at høyre Guds rødt her, enn det som man sier, at glade hjørne i havn. Man gav sjå med her før i men han måtte være Norrhavn ønsomatler, som pleier nok til dekksbaden til å si, slett motoren midt om nattene, og legger meg bare flatene av dørst, og hittar bant opp etter, så sier jeg. Da føler jeg meg virkelig lyttelig. Jeg halde at det var nemmere til å ta imot, at tona inn, at høyre godsrød, de omstøm som tar utgjør. Og testamentet tar vi tekner inn i Hebreerbrev 11 som troar heter. Og Gud sier, ølter attana at patriarkene er faren i søvnene, at tar er deier, så sier Gud vi Moses, han legger 100 år søttene. Jeg er Gud Abrahams, Gud Isaks og Jakobs. Ute i en øyemørk ved en brennende tårner. Jeg er Gud Abrahams, Isaks og Jakobs. Og det er endetidje fer etter fer, og frelsaren sjálfur brukar øysni at her, det er en øyne for tredheist vi tar skriftlærte. Om nu det var noe, eller sadukerene, om det var noe oppreist, så sier han, her var tid ikke lise, at jeg god åpenberer seg for Moses, så sier han, er god Abrahams, Isaks og Jakobs, og så sier frelsaren vittar, han er ikke god hinna deg, men hinna livande, du får honom liva öll. Og han teppte der, ja, det han er god hinna livande. Men hva er det som er så spesielt? Jeg sier, hese trutcher. Hva er det for favoritter som god blir? Hvor sier han ikke er god Isaias, Jeremias og Esekiel? Eller er god Peter, Jakobs og Johannes? Er han ikke god til profeten? Er han ikke apostlene god øysene? Hva er det som gjør atterfedrene som tillegger seg herlig? Var det bedre mennesker enn andre mennesker? Var det mer halkere enn personer? Og ikke at du er noe som ment, men det er den suverene utvelgningen som Gud egnet for hevet gjør. Det er Gud Abrahams, Isaks og Jakobs. Og da jeg så begynner å lese det her, og vi reflekterer over det her, så sier Tantje over meg selv, han kunne kanskje bare sagt, er Gud Abraham, så er det livet. Hvor er det som heider for Isak vi? Og hvor er det som heider for Jakob vi? Det er noe vi må tro av livet å gjøre, og kanskje også noe vi det er paradox, eller det er motsetninger som vi ofte opplever i munnen tro av livet. Jeg leser en fra et brev som jeg med å skrive for nekkon åren siden. Han hermeist innerlig
nekv grå mistuk han har gjort i løyven. Og ta punti han ytla. Og så skriver han, jeg har gjort det han som ikke burde ha gjort. Jeg har blitt god om fyrirgjøving. Jeg har sagt god. Og jeg har også finnet vissen om at jeg har finnet fyrirgjøving. Og så skriver han videre, jeg har fri ved god, men jeg har ikke fri ved meg selv. Ta for jeg også. Hva mangler jeg? Jeg har finnet fri ved god, men jeg har ikke finnet fri ved meg selv. Og så sier at om så hjertet okkara fordømer okkon, god større enn hjertet og kjenner alt. Men fordømer hjertet okkara ikke, så har vi dyrve for god. Men nøyen så mye større, at det mulig å få fri ved god, og til øyne mulig å få fri ved seg selv, hvis jeg lærer nøyene veldig å kjenne. Jeg har inntrykk av at jeg leser Rombrev 6 og Rombrev 6, så ikke at Paulus råper arma mennesker mot, at her møter jeg en mann som har opplevd god Abrahams, men som ikke har opplevd god Isaks. Han opplever rettvisgjøringene ved trygg, men mangler dette her. At det ikke bare rettvisgjører trygg, men Kristus mot liv. At det ikke bare som i Kristus, men Kristus øysene og i meg. Det landarmål. Og det just det som skriften lærer. Ikke være nevnt til Abraham. Og sier vi han, fær ur landet døgnen, fær fra skiltfagdøgnen, fær fra slektdøgnen, fær fra ødlån, grannene og alt det. Du skal kvetta vid tunna mentan, fær fra ødlån til landet jeg skal vise til. Han unga møllager for at kunne fære ut og kunne seg om, så vi ofte gjør at vi fære ut av fære, at vi kan ha omstående her som vi fære. Toren går til, som du kan kjøpe i bokhandelen, om du færs til Italien eller Spanien eller hva det er. Men Hebreerbrevet sier, han fører sted, han visste ikke hver han kom. Han unga peiling av hver løyen gikk. Men han fører sted, og han fører sted uttrykk. Og det var lenge tog å komme til. Han fører sted ikke til Kanasland. Han stekker opp i karen. Her var han i Dromatøy, inntil han øyne for å komme til landet. Og så kom hungersnøy landet, og så endte han i Egyptalandet. Det er så det er nekk i løyven til han som ber på om alt annet enn trygg. Men Abraham tror god til å ta råk noen for rettvis. Og så alle røntene han skal gjøre noe. Alle prøvene, så kan han skilja seg av en lott. Og så har han i 13 år haft en son som han i sånne innfoldig har tro å være sånne lyftesins til han var født. Men det, god sier vi han, det som kona du sier, reka han bort fra. Det er vi sorst og svart for han. Og da han finner nødjan son og Isak. Og han var født i Guds tøyma. Og det er sonren etter lyften. Vi kjalt om Abraham 80 morgen og en son, så stender Hebreerbrevet han offrer sin øynbarna son. Det er som det stender i Galaterbrevet. Det er bare det som er født etter lyften som råknast for avkom. Så er det også utroar løyven til mer og til og hva vi så enn gjøre og røyne og struja sin her. Det er bare det som er avrige andan som god råknar for nek. Så hette soneren som vi nå er kommet til manns og som lever i landet. Og så er 2 ting vi Abraham for sted. Jeg skal gjøre til et folk og jeg skal gjøre til et land. Så det er 2 ting som er sentrale i seg kattelen til folket og til land. Men la meg si at folket, det kommer først. Så er det alltid vært oppe i søvnene til Israels folk. Det er god løyt at det er ute av Egyptalandet, så sier Herren vidt deg, jeg har løyt ikke ut av landet for å føre tikkun til hver til landet kan han sier, jeg har løyt ikke ut av landet for å føre tikkun til mun sjølva. Folket kommer først. Han vil gjøre det til et folk. Og så gjør det et land. Så hvis folk ikke lever i landet og ikke lever etter Guds boven og fyrkjipene som Guds folk, så gjør det egentlig landet til et avgodet tempel. Og det er det som hender ofte i søvnene til Rødsesmålen. Og så blir det rikken bort til Babel og var her i 70 år. Og så at vi egnar i Babel så det vi det gråte, da vi et myntest land. Men her bortre, og i tog landet og i Babel,
bortsett fra til Lyftes land, Kannes land. Her før det jeg så ikke godt. Og her levde Esekiel, og her levde Daniel, skal parstvis Jeremias. Og det er at han skriften som vi tar i gamla testamentet, egentlig føddar og i middelhøydningen og i baden. Jeg glemmer en gang jeg var i Torskaland jo ennå før. Jeg var i en cruiseskip, så fører til Efesus, og det hadde en muslimsk guide, så sier han, forklarer alt om Efesus, og om Paulus som er der, og Johannes som, jeg mener, døg i Efesus, og apostlene og hvordan jeg i Efesus, så sier han, skal du vite et bibelsland, så skal du ikke fære til Israel, skal komme til Torskaland, sier Snir. Allt, som man sier, alt vi matar, og alle sannlager her og sunnar modifikasjoner, sånn Torskaland og nu, et bibelsland. Men Gud sier vi Abraham, siknet til i avkom til innom, skulle alle atre hjørne være siknet, Persien, etter Babylon, Torskaland, og Førjar. Og til hent, tog vi stande her, eller tog vi sitte her i morgen. Det er sikning av Abraham som kommer til. Men alt var tropult til Abraham. Det kostar jo enta, ta i Ishmael var riken ut. Så kommer Gud en dag til og sier vi han, Abraham, takk sånn til Isak, hin øynast, høyre land. Og fær sted til Morreland og offre han, som brenner offre en av fjøtlene som jeg skal vise til her. Tullja morgen etter sæla igjen, så jeg oppfører sted. Abraham kom ur en nærmentan, ur Kaldea. Her menneskeoffringar ikke var utkjentar. Og menneskeoffringarna jo noe av det mest anstittelige som du kan lese om egentlig i Gamla testament. Ta jødene for å dyrka Baal eller Molok, og låte bøttene til frumborn genge jokken eld. Ta regulert offra i. Det var en nekker av man av hundalig høytene siden som var. Du kommer god og sier han, for å offra den eldste sånn, eller den øyneste sånn. Og han får sted tullja morgen etter og får sted. Og Isak vi kanskje være i middelen, hva skal man si han? 16, 18, 19 år gammal. Han åtte ikke kone, han ikke bøtten, han åtte ikke avkom. Og nå skal han offra som brenneoffer. Etter en troarrønt. Hver ligger rønten? Hun ligger i Hesum. God har sagt vi han, Isaker sonren. Han sonren etter lyften. Og det jo honom at alle atra hjørne skulle være sikna og i avkom i hans her. Så Abraham gjør det tydelig opp til sjølva. Hvis jeg skal offra Isak, så får jeg ikke noe nødjan Isak. Han skal godt innfri sin lyfte, så etter tjåne gjøre. Han må bare gjøre meg Isak at det bare øyn Isak. Så tar det genga mot landen og skulle offra, så sier Isaker vi fær. Her vi den, eldren, men hver offre? Så sier Abraham via, det var god selv å skjøtja til hva han får offer fra. Og til, vi sitter ofte i en sånn kjensle av at han stakk under en bøylige likten her, men jeg slett sikker til at han skal skjøtja så. Og Isaker var ikke et mer offer enn så, at Abraham har nok gjort opp for seg selv. I offeren kanskje, men i feien natter. Og til akkurat hatta som stender i Hebreerbrevet at han tror at Gud var menter enda å røysa opp fra deg. Og då fikk han atter myndelige tala. Jeg fortalte meg at han har hørt tvær teologer diskutere om Abraham offra i Isak, eller man ikke offra ja. Det ble egentlig ikke ordentlig samdrom. Jeg halte så ikke at det noe at for at kjækast om, og hjertan offra i han, fullt og halt. Sjalt om Gud og i sørste lødegrad inn og sier, stekka og gjør ikke dronjen nega mål. Men Isaker bo i landen, han var i landen, og han opplevde så med rønter som Abraham, det kom hungersnei i landen, akkurat som av døven Abrahams. Og kanskje har Isaker kjent så med frøsting som feiren at færa til Egyptalands. Men Gud sier vi han, fær omgang vi er verande i landen. Bli ver. Jeg skal være vitt her, og jeg skal velsigna til. Og han ble verande her. Så summa summarum, allt var trobult til Abraham. Han måtte kvetta vi alt. Han måtte færa ut, for jeg ble folk, og færa til land. Alt nevnt til Isak. Han skal ikke ut av løyde til landet.
Han født inn i land. Han skal ikke ut og leite etter en arve. Han født inn i arve. Det nesten som han får servere han i alt oppi hendene. Og så kommer jeg til her. God Abrahams og god Isaks og Jakobs. Hvor altså ringt til Abraham? Hvor altså eller hvor det så anfalt til Isak? Jeg nevnte det her, Janne. Jeg var frivis i selv. Og Rombrev 6 og 6 kanskje bildet på en menneske som ikke har opplevd god Isak. Det paradoksen og motsetningene. Den store ansøkning som vi ofte opplever og i troarlivet. Midt i strøynen og midt i avfrinen så opplever du bare knappt en fri. Har du noen opplevd det? Det snet jeg vet. Det så nekk ting i troarlivet som virker som fullstendig som motsetninger. Altså, det pur avlogisk. Han sier eneste apostelen at ta i veiker, ta i stersker. At det gjør iberhøver ånga mening hvis du husker rent rasjonelt. Men husker du andalige, så gjør det så vel mening. Guds ord tar seg om strøyhet gav oss strøy troarinnar. Så egentlig troarlivet strøy. Ja, det strøy. Men hun tar seg så øyne om troar kvillene. Hun tar ikke om det evige kvillene, men hun tar seg om en troar kvillene her og nå. Så kvillene og strøyet ganger egentlig hånd i hånd. Jeg hørte Svenning sitera i Linden nå for noen døgn siden om en godsmann som var færen fra folk for nekonaren siden og en yrstjomann og brukte hesa linjene to helt der oppe nere i knøven. Forstår du hva det er? Kan man halda seg oppe ved å fære nyer? Men det attervendande paradoksen i troarlivet. Og i verleggen bøylade av Abraham, han god krautet så nekv av han. Alt, ja, han krever nekv. Han krever nekv. Men egentlig alt det som han krever, har han oppfyllt i svanen i Kristus. Og det stender i grader for han. Og vi bøtten, lyftesins, ånds og uisaker. Det så nekv paradoks. Nei, atter et paradoks. Et mysterium. Nei, avkjøpes. Ja, hun avkjøpes. Men hun ikke bøylig. Hun koster nekv. For å si at noe avkjøpes, men ikke bøylig, det gjør unge meningen for almindelig marknadsføring og handelskap. Men så les det. Herren ikke bare god Abrahams, rønden har ikke utsett sin nøye var for okken. Og ta i strøy i løyger av han, så det godt å kunne løyde seg inn i kvirrene, så det som Isak gjør det. Og legge alt fram for Herren, sier friar mæveren Isaker. Og sier Herren i kjølter min, jeg skal ikke øtta snakka. Abraham er slavbraderen, han første som fikk både med færa fra Øtlund, og Jesus kallar i lærersvennene og sier, han sender ut i Atlan høymen, men så sier han, jeg vet ikke alle de lykka til en enda tøyerne. Isaker får ikke fra Øtlund, han kom til alt, og så leser det også, jeg tror det at alle lyfter Guds, de har sitt ja, og de har sitt amen, og i sonen om, i Kristus. Rebekka kom utan at Isaker gjør det næka. Ikke en gang kan få sin kone i at han rattet så mye som brukte lytla finger ut hit. Hon kom som broren, da jeg Sara ved deg, Sara er mynd av nøyene. Kanskje Isaker en og medelig sterk mynd av Jesus. Oppa nekva maten. Strøye middel Esau og Jakob, Tettix og Isak ikke blanda seg på. Abraham er god standard for livet. Ja, Jesus sier at vil nekker komme at han amar, så må han avnokte seg selv og take opp krosset daglig og fylte meg. Det kostar nekv. Det kostar i nekv. Men sonren, utjøkken sonen har vi finnet kraften. Da det apostelen tås her om ene sted, så sier han, jeg har strutt mer, jeg har arbeidt mer, og altså, så lekker han at det er ikke jeg, men nei Gud som bor i meg. Så
Samtidig som han har arbeidet nek og strusnek, så sier han, men jeg har ikke arbeidet lukka. Nei, jeg har arbeidet tjøk. Atrøyt av de mange paradoxen. Jo, Rombrau 5:8, det er rett og kjørt at trygg. Men Rombrau 8 sier at det er ingen fordøming for de som Kristi Jesus gjør. Det er godt, som jeg nevnte Jan, at det var en som skriver et her. Jeg har fri ved god, men jeg er ikke fri med sjølva. Og så er fordømingen inne her. Men det er ingen fordøming for de som Kristi Jesus er. Jeg leser Jan om brunnene som Isaker led grave ut av. Det var brunnar Abrahams. Han fann ikke på noen nødja brunnar. Han brukte det som. Men filister hadde fyllt og tipptar mål. Nå vet ikke at jeg vet at man kan ofta iverfortolka det man får ut i skriften her. Men jeg har ofta hørt nekvar utleggingar av vatten er jo fullstendig nøyut. Det er det jo. Til det er fra tøyeren av måten. Nekvar den gamle civilisasjonen vokser opp rundt om eierna, som er Eufrat og Tigris, bei assyriska og babyloniska og det persiska riket. Utan vatten er det omøvelig å eksistere, så det alltid verre. Du hadde kjelter og brunnar så utrolig nekva sida. Og tippte du brunnene her, var brunnene tippte, så måtte folk ikke flytte. Det var en måte å leka folk borster på en strategi som man hei. Man visste ikke at grave ura til brunnen. Vatten er ofta i skriften symboliserer og i hele andan. Og det er også ofta symboliserer vi Guds ord. Skriften her. Og jeg kan godt si at det er nekva krefter som vil tippa hesa brunnen her. Og ved hesa brunnen er tippet, så er det også antallet tala. Og så prøvskivet. Men han lær grave ura til hesa brunnen, det var luftsneier. Og han gav dem til så med nøvnene som feir hans her hei givet. Vatten er allneiet. Her var strøy, her var øvund og futjenskaper rundt andre brunnen. Men Isaker elskar i frien. Han valgte å løye året. Han gikk en av møyl eika. Isaker er mynda til nødja menneskene. Abraham er et mynda av Guds krøv og standard. Jeg får ikke nevne mer om kommer snakk inne på Jakob, til han tredje patriarsken. Han er bøylad på til naturliga mennesker, for jeg bruker ordene av Paulus. Til mennesker som røyner å strøyast og egnare kraft, og som kommer av en alvorlig skola. Det er så en annen søya. Men la meg til sist komme inn i dette, som Jesus sier. Han sier hvis lærersvennet han sier, vær i mer, så vil jeg tykke. Og det er just det som er hemmeligheten. I 4 Korintbrev 8:3 stendet det, at Kristus er blivet noen visdommer. Altså, det er ikke til at Kristus kom og gav oss visdom, at han kunne gjøre oss visdom. Det stendet at han er visdom. Personifisering. Og så stendet det at han er rattvise. Det er ikke bare det at han rattvis gjør, men han er rattvis. Og så også han sa som heilagjering, det skal man strempe etter. Men det stendet det at Kristus er heilagjering. Og det stendet også at Kristus er endurløsning. For at han som skriver, han som roses her og i Herren. Og så sender her, som Aposteln sier, rokk no tikkun som deg. Og egentlig kan jeg se en iveskrift om livet til Isak, så halte jeg at dette er maveren som rokkner seg sjálvan bare som deg, han ikke strøyast. Han sier, Herren er kjølter min, og han er verja min, og hva skal jeg øttast? Han rokkner seg sjálvan som deg, og god verja hans her. God er god Abrahams, og han er god Isaks og Jakobs. Og det skulle vi tillegge noen, øyne henne morgen. God til patriarsken noen. Så la meg bare, helt og sørst, for jeg vet ikke om. Så er ikke Herren, øyne i øynsemmen. Så er det som Isak gjør. Det gjør man til han. Så kan man også oppleve det som vi leier ut ved å bryr vi. Det er det som er heilige samfunnet tar heilige av. At det for øyne er merkjast inni her. Det er de kommer sammen.
God God Abrahams, God Isaks og Jakob. Jesus røpte i ønsømme, God min, hvor du færre fra meg? Han avtog seg alt banne, allan domen i vi menneskene synder. Vi kunne leve i en fullkomne frals. Så Herren var sikkert ikke. Takk for at jeg kunne få et høvet, og deilig at vi kunne morgen. Jeg vil gjerne be en stått av bøn helt sist. Takk deg ferie 4 at du har lett dere sammen her. Og i navnet Jesus her, og i navnet noen som i ødelen og navn. Jeg ber om sikning i det år som boa, og jeg ber om sikning i det som høyre, det her og også av alle nøtene. Vi ber om sikning til meg kvile i hver ønstøk. Vi ber om til vi tjokken av nødsen, vi andre tøyne, vi mette okken vi tøy. Vi tøy møte som omgang tøy for gonger, gå og feir, da ber vi det om. Sikna land okkara og sikna folk okkara, sikna det som styrer og råa, da ber vi det om. Vi evig jo at tøy omstyr, hendetøyner, takka deg for at du gav og god, omsorgen for okken, som vi enda leser nøye kærlega tøyne, gav sånn tøyne, leion for okken, han som er given for miskyr okkara, og røster opp okken til rett og skjer. Det sier jeg takk for i navnet noen som er i øtlen øre navnet, og i navnet Jesu Krist. Amen.